Hvor er frokosten da? Det er frokosten, en trapp ned. Det er åpnet, liksom. Hæ? En trapp ned der? En trapp ned der. Takk, takk, takk. Hva er klokka? Det er 7:15. Og Norge er sterkt representert ved frokosten. Det er oss og gutta. Ok. Så i dag har vi hatt 9 treninger. 7 matcher. Ja, det føles faktisk litt sånn da. Vi skal ha 2 treninger, en klokka 10-12. En 14:30-16:00. Og så er det landskamp mot Sverige. 19:00. Plakater over hele driten her. Når vi kom inn her, så bestod det land som måtte være bare Norge mot Sverige. Full fyring. Blir streamet. Kostet 89 spenn. Så hvis noen i Norge har lyst til å se, så er det bare å melde seg på. Og utenom det, så er vel planen å ete og slappe. Og runke. Nei, så faen, det er fullt vanlig. Kjør! Se på noen der. Oi, oi, oi! Jeg driver jo og filmer. Nei, vi skal ta opp det etterpå, den der sosiale mediene dine, Inglis, da. Satt han time til bare deg. Satt han time til bare deg. Satt han time til bare deg. Similar to the Thriller in Manila. Honeys call me bigger, the condom filler. Whether it's stiff tongue or stiff dick, Biggie squeeze it to make shit fit. Now check this shit, I got the pack of Rough Riders in the back of the Pathfinder. You know the epilogue by James Todd Smith. I get swift with the lyrical gift. Hit you with the dick, make your kidney shift. Here we go, but I'm not domino. I got the funk flow to make your drawers drop slow. So recognize the dick size in these Calcon eye jeans. I wear 13s, know what I mean? I fuck around and hit you with the Hennessy dick. Mess around and go blind, don't get to see shit. The next batter, here to shatter your blatter, it doesn't matter. All I do is separate the game from the truth. Big bang boots from the Bronx to Bolivia. Getting physical like Olivia Newt. Tricks up my click dick all day with no trivia. So give me a hoe, a bankroll and a bag of weed. I'm guaranteed to fuck until her nose bleed. Even if your new man's a certified Mac, you get that H-Town in you. You want that old thing back?